nei! Vi arrangerer Jentivalen, festivalen for jenter, gruppeledekurs, jentekvelder, treningstilbud for ungdom, erfaringskonferanse, veiledning, rådgivning. Sisterud som et konsept er veldig fint. Jeg skulle ønske at jeg hadde det da jeg var yngre også. Sisterud startet som et pilotprosjekt i høsten 2005. Og det startet på grunn av uroligheter i jentemiljøet i bydel Frogner. Man så et behov som ikke var dekket hos jentene. Hjertesaken er vel det å skape møteplass for jenter på tvers. Noen kommer dit for å bli kjent med andre, så er det noen som kommer dit fordi de er nysgjerrig på hva er Sisterud og hva man kan gjøre der, fordi vi tilbyr jo forskjellige aktiviteter. Det hjelper jenter å finne sin identitet og det å samhandle med andre jenter. Vi klarte det! Alle mennesker trenger et sted der det ikke settes krav til dem. Et sted der de bare kan være. Sisterud er en arbeidsmetode, en metodikk, som vi ønsker å overføre til andre, både bydeler, organisasjoner og andre kommuner i Norge. Ja. Når jeg følger en jentegruppe i et helt år, så ser jeg hvordan jentene blomstrer fra dag én til den siste dagen. Det er noen som på en måte har vært veldig generte, og så neste gang så gir de deg en stor bamseklem. Jeg blir veldig engasjert. Det er jo, jeg har jo verdens beste jobb. Ja.